Hei. Velkommen til en liten info-video. Jeg skal snakke litt om fremtidige videoer på kanalen, og litt sånn hva som skal skje. Fremtidige videoer, det blir fortsatt, sånn som jeg har sagt før. Skal på server, skal jeg gjøre ferdig. Det blir også mer musikalvideoer, sikkert. Utover å begynne skolen snart, så blir det litt mindre og sånn. Skal prøve å vlogge litt mer sånn. Skal prøve å få litt gaming videoer på kanalen igjen. Jeg vet ikke, jeg har gjort det på god stund nå. Prøv det inn igjen. Også har jeg tenkt å begynne med ting som Q&A, Storytime, kanskje noen challenges. Nå er det du. Apropos Q&A, jeg skal ha en Q&A etter hvert, nå. Og da vil jeg at dere går i beskrivelsen her og skriver dere ned. Spørsmål dere har lyst til å stille meg. Eller ting dere har lyst til å fortelle om, eller sånn. Ja, så blir det jo kanskje Draw My Life har jeg også vurdert. Vet ikke hva jeg sa det i stedet, men. Så ja. Det var egentlig bare det jeg skulle si. Så snakkes vi. Bye bye.